dag skal vi igjen trene hele kroppen med tre effektive øvelser. Vi skal gjøre 10 repetisjoner av hver og 10 runder totalt. Vi trenger en stekepanne og en stol. Vi gjør bulgarsk utfall med hopp, enarms overlent sidehev og push-ups shoulder touch. Første øvelse, bulgarsk utfall med hopp. Jo høyere vi hopper, jo tyngre blir det. Vi skal i hvert fall komme klar av bakken. Om hoppet er for tungt, kan du selvfølgelig gjøre det uten. Enarms overlent sidehev, trene muskulatur i bakside skuldre og i ryggen mellom skulderbladene. Stå overlent med ryggen parallell mot gulvet, strak arm rett ut til siden. Fordi vi jobber med en arm, så bruker vi kjernemuskulatur for å unngå at kroppen roterer. Siste øvelse, push-ups shoulder touch. Prøv å unngå å rotere overkroppen, så trener du ekstra mye mage- og kjernemuskulatur.